Da er vi ferdig her etter en helg på gatebil. Og jeg er kjempefornøyd med helgen. Vi har fått kjørt veldig masse. Vi har fått brukt opp, jeg antar det at det er rundt 46 hjul. Og jeg må få lov å takke alle sponsorene som er med å gjøre dette her mulig. For å være med og skape en sånn folkefest, så det vi har gjort her nede. Mye gode tilbakemeldinger, vi har holdt oss virkelig synlig. Og vi kvalifiserte til Breisladden. Det var 160 stykker. Vi ble nummer 23 av de, og noe som jeg er utrolig godt fornøyd med. Så tusen takk til alle dere. Hver og en sitt bidrag. Det hjelper oss på vei. Og gjør det at vi kan holde på med det vi gjør. Takk.